Endelig vi på veien i den nye Nissan Ariya, en bil som ikke bare de norske bilkundene har ventet lenge på, men også Nissan ikke minst. Nissan Leaf som kom helt tilbake i 2010, som har solgt over 600 000 biler. 70 000 av de ruller i Norge. De har hatt ganske lang opphold mellom Leafen og den her, den nye Ariyaen. Den prøveturen vi ute på i dag bare en kort halvtimes tur litt utenfor Oslo, så det litt begrenset hva slags kjøreinntrykk vi kan konkludere med på den korte turen. Nissan Ariya kan beskrives som en elektrisk crossover-SUV. Nissan sier selv at de fant opp crossover-SUV-segmentet helt tilbake i 2007 med Nissan Qashqai. Den bilen vi kjører i dag tohjulstrekk-utgaven med 63 kWh batteri. Den har 0-100 på 27,5 sekunder, så den går jo ganske greit, men den ikke sånn supersprek. Men den som kommer til å selge mest, sier Nissan, det den Evolve E-Force-utgaven med 87 kWh batteri. Den klarer 0-100 på 5,7 sekunder. Da går det litt mer unna. Den har jo selvsagt firehjulstrekk. Toppmodellen Performance, den klarer 0-100 på 5,1 sekunder. Det faktisk 0,2 sekunder treigere enn Nissan Skyline GT-R V-Spec. Litt fun fact der. Jeg sitter veldig godt, setene veldig behagelig. Akkurat denne bilen her har både oppvarming og kjøling i setet. Jeg 1,88 høy, sitter akkurat sånn som jeg ønsker å sitte, kan du si. Og så det en voksen mann som sitter bak meg. Og hvor høy du da? Jeg 1,81 og sitter veldig godt med god plass. 1,81 høy og sitter veldig godt med god plass, men han jo fra Nissan, så han må jo si det da. Den har 3 kjøremoduser, Eco, Standard og Sport. Vi har kjørt stort sett i standardmodus. Jeg merker at vibrasjonene jo der. I sted satt jeg i passasjersetet som fotograf. Merker veldig godt når jeg har kamera hvordan bilen reagerer på underlaget. Den vibrerer litt. Det vanskelig å si uten å kjøre mot konkurrenter og hoppe mellom bilene, men kan hende at Skoda Enyaq kanskje hakket bedre på komfort, men vi kan ikke konkludere med det ennå. Når vi setter den i sport, så kjenner vi at rattet strammes litt, og så blir det litt kvikkere gassrespons. Men her det ikke adaptiv understell, så responsen fra underlaget, også dempingen, det endres ikke i sport i denne utgaven her. Første inntrykk av kvaliteten på interiøret virker veldig bra. Her synes jeg Nissan har hevet kvaliteten ganske betraktelig i forhold til det vi vant med. Her det skinninteriør på dashbordet, og så har vi Alcantara dørtrekk her, blant annet. 2 12,3 tommers display her. Den ene berøringsskjerm, det andre til sjåføren med instrumenter. Akkurat den bilen her så fungerer det ikke, men blant annet for eksempel når du har kartet opp, så kan du dra kartet med navigasjon over på førersiden. Det en sånn fiffig liten kul detalj. Det ganske massiv midtkonsol her, med god plass til å hvile armen. Her det induksjonslading til mobiltelefon. Ikke noe oppbevaringsplass, kanskje litt rart det, men vi har 2 koppholdere her, girvelgere, og så flere haptiske knapper her til blant annet E-pedal drive-modus. Og så det en skuff i midten her med bryter eller knapper her, som vi kan åpne og lukke skuffer med elektronisk. Det jo litt kult da. Og så det haptik-knapper som innebygd i treverket her. Det også litt sånn fiffig. De blir usynlige når bilen ikke på. Når du skrur på bilen, så det bakbelysning, og så kommer disse usynlige knappene frem. Litt vanskelig å bedømme hvordan de fungerer i praksis. Akkurat på den preproduksjonsbilen her så må vi trykke litt for hardt på det, og det har de sagt det fra Nissan. Men jeg liker det veldig stilrent og veldig god plass her. Her det selvsagt flat gulv foran. Her det ikke noe drivlinje selvsagt, siden det jo elektrisk bil. Samme bak oss, det en veldig romslig følelse, selv om bilen knapt 4,6 meter lang. Nå har ikke vi kjørt ut på motorvei i noen store hastigheter, men vi har jo cruiset litt mellom 60 og 80 km i timen, og støynivået virker helt greit. Jeg synes kanskje ikke det utmerker seg på noen måte, men det heller ikke noe problem med det. Nå skal vi ned i tunnel under Oslo for å
får vi se om det blir noen endring der. Det pleier ofte å være litt mer støyete. Nå vi nede i tunnelen under Oslo, og så det fortsatt ganske fint støynivå. Det litt dekkstøy, men det til å regne med. Elbiler pleier ofte å ha det. Det som jeg liker veldig godt, det at jeg hører ikke noe sånne elektroniske lyder fra drivlinje på bilen. Det det mange elbiler som har, og det synes jeg ganske slitsomt i lengden. Og her det helt stille fra drivlinjen, og det fint. Grafikken på displayene har veldig sånn typisk Nissan-stil, men det funker, det lesbar, og jeg liker veldig godt at de ikke har gått i den felle som veldig mange andre har gått i, blant annet Skoda Enyaq, der mange av bokstavene og tall så bittesmå at man nesten må ta på seg lesebriller for å se hva som står her. Her alt veldig stort og tydelig, det liker jeg. Responsen på skjermen også veldig kvikk. Vi tok og bladde litt rundt på kartet og zoomet litt inn og ut, og den responderte veldig kvikk, og blant annet Volkswagen ID4, den veldig dårlig på det. Den lagger veldig. Så akkurat her vinner Nissan. Jeg merker også at her det en bil som det veldig lett å føle seg hjemme i. Det andre elbiler som har kjørt, føler at du må sette veldig inn i bilen før du setter av gårde, bare for å skjønne hvordan du skal sette i gang, hvor du skal starte bilen og komme i gang. Mens her var det virkelig bare å sette seg inn i, trykk på knappen, tut og kjør. Enkelt og greit, det sånn vi liker. Nå har vi kjørt gjennom parkeringshus med ganske kraftig fartsdump, og så da merker vi at altså fjærekomforten bra i den bilen, men det noen sånn små bevegelser, det virker sånn, det vagger litt igjen, at det kunne kanskje vært litt sånn strammere i toppen. Jeg merker at kroppen blir litt sånn gynger litt grann. Det som Nissan beskriver som japansk futuristisk design, med Kumiko-mønster her og andre steder. Du finner det også blant annet på grillen foran på bilen. Bak meg selv, jeg 1,88 høy som sagt, og setet stilt inn for meg selv. Og faktisk her illustreres det veldig godt hvor utrolig god plass man har i baksetet i Nissan Ariya. Hodet heller ikke bort i taket, så jeg kunne fint å sitte her på lang tur. Baksetene, de deles 40-60, sånn, og så det armlenen i midten her. Koppholdet, det som litt ugunstig for nordmenn, at det ikke skiluke, og det kommer ikke til å være en option heller. Så det skulle vi gjerne ha sett. I midten her så har vi luftdysere, og så varmeseter, USB-C og USB-lading. En titt på bagasjerom. Her det tohjulstrekk-utgaven, så den har 468 liter med bagasjerom. Her det skjult gulv, hele veien, ganske god plass til ladekabel, pizza og et par ekstra dansesko. Men kjøper du firehjulstrekk-utgaven i Force, så mister du ganske mye bagasjeromsplass. Da går det ned til 415 liter bagasjerom. Det ganske dårlig i forhold til konkurrentene, for eksempel Hyundai Ioniq 5, som har nesten 530 liter bagasjerom med firehjulstrekk-utgaven. Men fortvil ikke, det betyr ikke at du må ha kabelen liggende løs her i bagasjerommet. Det to sånne tomrom her på hver side. Her kan du stappe inn kabelen på den ene siden og dansesko på den andre siden. Nissan Ariya kommer med veldig konkurransedyktig pris. Tohjulstrekk-utgaven som vi har kjørt i dag med minste batteripakke, den får du for litt over 400 000 kroner. E-Force Evolve-utgaven med 87 kW batteri og firehjulstrekk, den får du for rundt 530 000. Også for toppmodellen Performance, den vil koste deg 575 000 kroner. Men det blir nok firehjulstrekken til 530 som selger mest, men den kommer til å få ganske hard konkurranse fra Hyundai Ioniq 5.